da er vi kommet til sommeren 2020. Og i den anledning så har vi laget en knakende god låt. Og vi skal spørre Rune på butikken. Hvordan går det, Rune? Helt utrolig flott, altså. Nå ser vi frem til sommer og sol og masse kunder. Ja, det flott, Rune. Og Tore, hva sier du? Nei, jeg hopper på masse nakne dame og ja, ja. Yeehaw! Ok! Og nakne dame og ja, ja, ja. Helt utrolig. Ja, helt utrolig, vet du. I dag er det så inn i staur og vegge hakkende gale, heite deg Pina, heite degelen, at vi henter fram det verste Midtre Sogn har å oppdrive. René Antoni Ekerol Haugen, Trym Haugen, 35 år og 33 år, i fare for å bli eldre. Fire unger til sammen, som han vet om. Produksjonssjef og avdelingssjef i hver sine produksjonsbedrifter. Interessert i nakne dame og fotball, skyting i sentrum, musikk og ikke minst tyleprat. Velkommen i studio! Tusen takk! Tusen takk, din tyle, altså. Ja, der kom vi. God dag, Oddvar. God dag. God dag. Hvordan er det for deg å gå ned lia her i dag og komme på besøk? Det var skummelt, vet du. Ja, var det det? Ja, masse trafikk i dag, vet du. Nei, dette her skal bli gøy sending. Det skal det! Ja, jeg tror vi har vel, om ikke vi har ADHD, så har vi noen bokstaver her. Vi har et problem i alle fall. Ja. Det tror jeg vi har. Vi skal kjøre på. Ja. Dere hadde ikke sett tegnefilmen Over hekken? Niks. Nei, jeg har sett Over hekken. Det er lite ekorn. Over hekken, ja. Det er i hvert fall et sånt lite ekorn som får en energidrikk. Da jordkloden bare stopper opp. Vær så god! Jeg tenkte vi begynner... Enda mer. Vi begynner sendingen i dag med å styrte hver sin Red Bull. Å, helvete. Bare sånn at... Skal vi styrte? Sånn at ikke det blir så jævla dødt. 1, 2, 3! Skål! Fy faen. Det smaker piss. Styrte han? Ja, men... Nei, dere har jo litt annet. Vi både medbrakt og innbrakt. Det er cola og Red Bull, det går i stort sett hele tiden. Ja, det er cola. Red Bull. Ja. Nei, men helt på seg. Vi må jo begynne. Det er jo ikke alle. Det er jo en annen sjel som ikke vet hvem dere er. I hvert fall når dere kommer inn her til Sundfjord. Hva er dette slags gode galninger? En storbror og en lillebror. God mix. Tidligere stor kranglefanta. Ja. Og kriminelle. Og halvkriminelle og kriminelle. Ja. Litt og kort, egentlig. I godt selskap, da. I godt selskap. Ja. Så nå har vi... ja, vi fyller skodene av hverandre ganske godt med det vi driver med nå. Ja. Inni en god steam. Visjon, tilprat. Hva er det for noe? Nei, det er jo en... Det er jo noe tulleskap vi drev med for lenge siden, med parodiering av kjende og ukjende. Ja. Ja, bygde originaler og... Det er jo en del som får gjennomgå. Det er nok, dessverre da. Vi har alltid likt å etterligne folk. Ja. Det har vi. Og mange ganger vi ser en eldre pensjonist, for eksempel, som vi kjenner. Og, ja. Da må vi prøve å se på hvordan han går, ja, og hvordan han snakker. Men dette er jo litt sånn, vi er jo født og oppvoksen i Vik, sant? Ja. Og det er så enkelt når en bor på små plasser, når du kjenner alle, ja, at du teker liksom litt stilen ifra, fra de som går ned på småtti, som vi kaller det, nede på Vikøyri. Ja. Og da er det enkelt å ta ut karakterene derifra, kan du si. Sant? Det er litt annerledes her. Sant? Du har Torsheimen, sant? Ja. Det er jo en sånn typisk person du ser hver eneste dag, og du dreier med deg karakteren hans, ja, inn i vår verden. Det er litt så Kjell Aukrust. Ja, det er jo litt sånn. Ja, det er. Ludvigen, han var faktisk en reell person som kom med en alt for liten sekk til bygget. Ja. Nei, så det er jo mer å se liksom personene, ja, og få
det samme tonefallet i deg. Og bare se hvordan det går. Men hva dere bruker dette til? Nei, først så brukte vi det jo i litt sånn intern humor, sant? Ja. Altså, nære venner, og det gikk liksom litt på hogg og belegg, sant? Men, forspill og nærspill. Ja, og så lagde vi jo, vi hadde jo en del tulletelefoner, sant? Vi klarte oppi dette, så var nå jeg i hvert fall x antall ganger inn til lensmann for noe avhør. Vi lokket en tannlege ut på utrykning på en lørdag. Det har jo ført med seg en ganske god del litt sånn, ja, litt alvorlig, men i bunn og grunn så har jo dette vært tidlig at vi har rett og slett tulleringt rundt i folk og våre stemme, andre stemmer, liksom leket oss og eksperimentert. Ja. Så det har jo dreget med seg en viss, ja. Ja, men det mener jeg også, noen av oss ungdommer i oppvoksen må jo ta ansvar for at lensmannen har noe å gjøre på også. Eller så har de jo faen ikke noe å gjøre på. I Vik så har de jo ikke så mye å gjøre på. Men det er jo kun å passe på det der som sitter der. Yes. Ja. med i hvert fall en trym, så har de i hvert fall kunnet kanskje ha øket stillingene sine da. ja, så hadde jeg flyttet fra Vik, så kunne de bare hatt en lensmann der. Ja, men de har vel bare en lensmann, men de kunne vel hatt mindre folk i tjeneste. Ja, det kunne de. Ja. Men se og jeg bor i Vik, så må de ha te. Ja, og de må ha fergekonspiranse, sånn at de har brøyting over fjell og vinterstida, så de må ha tilgang til å få inn flere hele tiden. Ja. Og det blir jo av alvorlig karakter når politiet i Vik da har masse skyts og har skåtsikker vest. Og, ja, for at, vi har jo fått noen stikkord her. Vi har noen stikkord på Trim, og vi har noen på René, og så har vi noen felles. Og så skal vi innom noe reklame. Ikke så rent lite, faktisk. Nei, den tok vel alle tre på sengen, sånn sier. Og det var jo nesten en novella. Vi har jo fått det opp på veggen i tillegg. Ja. Med Førde Bilberging. Fantastisk. Ja. Så, og jeg er litt for treig å lese reklamene, så vi har jo fått en profesjonell assistanse her. Ja, vi har jo fått flere, faktisk. Ja, ja. Så... Skal vi ta første del? Ja, altså, jeg tror vi gjør det. Ja. Og da kan vi noe egentlig... Jeg kan jo bare starte, da. Sant? Ja. Blir det noe en karakter? Eller ja, da kan det jo bli, da. Ja? Sånn. Ja. Men da starter vi. Ja. Førde Bilberging, din lokale bilberger. Berging og transport av alle kjøretøy. Avtale med alle forsikringsselskap og samarbeid for Viking redningstjeneste, SOS Veihjelp, NAF, Folkredning, politiet, nødetatene, og de har også hovedkvarter i Førde med avdeling i Vik. Pina, Egil. Skal du ta over nå? Jeg tror, sier du, komplett firma med god kompetanse, bygd opp stein fra starten av, og til nå være markedsleire i vår region. Dekningsområdet er ytre, myttre og det faen støt. Søren altså. Ytre og myttre. Yes. Flinke og profesjonelle ansatte teller 22 stykker inkludert deltid ekstra vakter med Førde og Vik. Men kan ikke vi få litt for Torsheimen nå da, på siste verset? I beredskap døgnet rundt, året rundt, nytt og moderne utstyr. Og utføre sikker og skånsom berging, vet du. Ja. Åpner og rydder vegnettet etter ulykke og havari, slik at trafikken skal flytte så godt som mulig for alle som er ute i trafikken. Om uheld er ute, ring Førde Bilberging. Det er jo helt fantastisk. Fantastisk. Det fikk jo vi hele novella. Ja, men jeg hoppet jo litt da. Ja, du gjorde det. Ja, jeg måtte gjøre det. Må vi inn igjen senere i sendingen? Ja, før Naril så gjør vi det. Ja, okay. Ja, vi kjenner han godt. Vi gjør det. Dere har drukket noe øl i lag, kan jeg tenke meg. I dag? Ja. både i lag og i dag. Ja, i lag og i dag. Nei, skal vi se her. Stikkord. Dette her er så min stil. Skaut hål i firmabilen til bakeriet. Oh, fy faen. Ja. Vi hadde det moro en kveld. But why? Vi hadde det moro en kveld. Ja. Og ja, vi var unge og dumme. Ja. Enkelt og greit. Og så hadde kompisen min hadde et salonggiver.
Och jag hade ett luftgevär. Och vi fick en 40 att köra och vi drack. Och inne i bilen där så var det ju gevär. Ja. Och moro. Jäkla moro, vet du. Drack och härja på honom. Så ska jag upp med lite då? Lite runt om. Ska ut rätt genom bilen på bakeriet och bakeriet. Flera hål. Och ja. Jag har lite dålig samvittighet för det där dag, men det var jävla moro. Faktiskt. Det var jäkla moro. Och vi var togera på varandra, sant? Och ja. Ja. Ja, jag vet inte vad jag ska säga om det. Nej, men alltså av alla platser i Vik du kan, där är ju, Vik är ju mycket öde område, visst den är väl sån helt billig. Är det något uppgjort med bakarima bakom? Nej. Uskuldige. Det var inte något dåligt bröd eller någonting. Nej. Skönna egentligen. Han hade gode bröd egentligen. Han var bara tillfällig. Ja. Så. Detta såg. Ja, det var bara morro egentligen. Och fara och skjuta, oh wow. Skjut och wow. Nej, det tror jag var. Ja. Det var moro. Ja, men det var inte så moro etterpå för nej, sånn. Nej, vad så skedde då? Nej, de kom och hämtade mig på jobb. Oh, ja. Voltaire då. På måndagen. Bakeriet ligger rätt att med där jag jobbar. Så jag var ju uppe till chefen, vet du, och en chefen och så såg jag bara ut glas och sån. Vad fan? Så politiet gick och mälte upp hål och allt möjligt i bilen. Och tänkte man själv. Ja, går det bra med dig då, chef? Såg jag ett glas liksom. Åh, fan. Och så hade jag en som jobbade med oss. Och det gick ju på radio nu, vet du. På jobb. Ja. Och ja, skit, jag hade ingen misstänkt och allt. Men då bara. Men så plötsligt så var det en kollega av mig som kom och sa att du, politiet står och ska snacka med dig. Då. Ja. Tänkte jag. Okej. Då är det gjort. Så jag gick nu ut dig och då var det rätt bak i politibilen. In med dig. Du ska bort på kontoret. Ja. Och där satt jag 8,5 timme på kontoret och är nekta. Nej, jag har inte. Nej. Helt länsman då. Ove Andersen faktiskt. Han som jag parodierar. Sa det till mig. Trym. Satt han sig gott bak och så sa han där. Säg då på hans sätt. Trym. Jag tror inte en drit av det du säger. Fan. Och jag tänkte, fan. Enten så får du innrømme, eller så får du bli med til Sogndal, sånn. Da tenkte jeg, faen. Jeg har jo ikke hatt middag heller. Så da innrømte jeg aldri den. Hva alder snakker vi her? Gammel var jeg da? I fjor? 1920. Ja. 20 år? Ja, ja. Okay. Ja. Så da måtte vi innrømme aldri den, og satt på kontoret, det var jävla artigt för jag satt på kontoret och såg liksom var sån glasdörr så såg jag liksom han kompisen som var med mig, han plötsligt kom förbi där. Inte på jag hade inrönt allt. Han bara såg in och så bara. Jag satt där. Så ja. Det är inte populärt att blåsa. Nej. Vi slapp nog någorlunda utom det, men ja. Det är uskyldig moro egentligen tänker jag. Jo då. Så jag tänker själv på konsekvensen kanske. Så att det är klart att så sett ifrån lova sitt perspektiv så kanske är det inte att skjuta på bilar i centrum. Det var torske, men det var jävla moro. Ja. Det var jävla moro. Sant, vi satt ju i en patrull ut glaset. Vi körde förbi fängslet i Vik. Och han är kompis med. Han tog ut riffla ut av glaset. Och vi körde förbi fängslet. Där är det ju massa kamera. Så han Ove Andersen sa ju då. Vi har filmat det. Vi såg att de drog ut det där geväret från bilen. Sant?
vi var så tossna att ni viftade med den. Liksom, nett så sån borte i USA. Ja. Enast vi manglade var flaggor på taket. Ja. Nej, så då gick nog till helvete. Då. Det blev väl bot och indragen av vapen, kan jag tänka mig. Ja. Ja, men jag fick hämta vapen lite på. Ja. Den inte spurt om jag ville ha raten. Nej, bara ta det. Ja. Jag ville inte inom där mer. Små forhold, så blir det lite enklare. Ja. Ja. Det hadde nok ikke gått i Oslo. Nei. Nei. Og ikke i dag. Nei, ikke i dag. Nei, Nei det rart. Denne utviklingen går farlig fort. Ja, det blir strengere og strengere. Så det men. Ja. Men det vel kanskje bra. Ja. Jo, jeg tror det. Det. Og du, skogbrann? Skogbrann i Vik. vi har egentlig vært voldsomt glad i disse her nødetatene. Ja, ja. Sant? Det har sikkert kostet litt, ja. Med seg Haugen Brothers. Men da var jo faktisk en, ja, det er jo lenge siden, men det var faktisk en kompis som fant ut at vi skulle grilla litt før fotballtrening. Ja. Og jeg hadde tatt med rødsprit fra faderen, og så hadde vi laget bare et lite bål, og ja, stod og hive noen dette på da. Selvsagt, vi måtte få det til etter å føre godt. Plutselig så kom jo dette helt ut av kontroll. Og det var så turt i graset. Det var sånn skikkelig sånn oransje. Vårtørt. Ja. Og dette var jo, kan du si, et sånn, det var jo et byggefelt, kan du si, sånn, så det var jo ikke helt trygt. Men heldigvis så var det en elv mellom det nærmeste huset, så vi var jo litt sånn heldige. Men dette kom jo fullstendig ut av kontroll, og jeg og han sprang jo ytterligere til skogs, for vi så jo at dette har vært et... Hvor mer er det ikke blitt tatt? Ja, det er jo i dag. Vi får et sånt... bare tenke på det. Han, kompisen som jeg var med, han begynte jo å grine, sant? Ja, ja. Han var jo helt fortvilet, sant? Han tenkte sikkert at dette må vi slukke. Han får å pisse litt på, sant? Men det var ikke hjelp i. Jeg nærmest lo litt, for jeg hadde sånn kallet adrenalin. Panikk, ja. Og han stod åtte, mens jeg reiste ned på banen på trening. Ja. Og nå, jeg glemmer ikke det synet. När jag står ner på banan och ser upp i skogen. Och den röken så ältar sig ut över hela byggfältet. Den har bit sig fast för sig. Men då var det skicklig... Var det något mål på träning? Skålade du något? Nej, jag fick besked av tränaren om att jag fint sannsynligvis kunde bara gå hem åt det, för ellers så blev jag hämtad. Ja. Och då var när jag var på väg hem åt det, så tänkte jag liksom lite på konsekvenser och sånt. Och då såg jag modern komma ut och hade på besök någon nett nere. Ja. Och då såg jag hon sa ingenting, men jag såg ögonen henne, så då tänkte jag då visste hon. Ja. Så då vart det ju en god husarrest utav hela grejen, men då var tänker en konsekvenser idag på det här, ja. Så är det ju kämpalvorligt, ja, ja. Alltså en vet ju att det här kan bli fatalt, men moro var det jo. Moro var det, selvfølgelig der. Og sette fyr på ting. Det er jo også brandbiler og sånn. Dette hadde vi faktisk en her i fjordag. Det er mange år siden noen jeg var liten. Da brant det litt opp på Halbrenn skole. Mm. Og så var noen brandvesenet opp og fikk sløkt etter det og sånn. Og så kom han ene ned. Det var vel sånt ene på brandmannen. Og det, alle andre unge kompisene hadde sagt, det er jo så masse brandbiler, alt mulig. Han skikkelig snørst, vet du. Han ned og kvekte igjen etter det. Han har vel ikke kjøpt brandbiler. Ja. Og da brant jo hele skolen opp. Det er så jævlig. Unge og leiter og... Ja, ja. Nei, det er stygg sak. Ja. Det kan bli... Når vi var små, husker jeg, det var... I stand for fotballtrening, så var vi stort sett ute og brant bål. Ja. Vi ikke hadde lov til. Men blånekta jo like mye hver gang. Har du vært ute og brant bål? Nei, nei! Sånn, det var jo svart opp til kneet, og lukta og røyke. Ja. Vi har vel... Nå blir vi kanskje upopulære når vi sier dette, tror jeg, men det har vel gått med noen postkasser i Vik også, opp gjennom året. Jeg var jo i et avhør. Her var noe Andersen. Da stod det faktisk oppe i hylla av oss en postkasse som var totalt sprengt. Ja. Da satt jeg og så på den postkassen. Ja. Men det var ikke da jeg var inne for da. Nei, det var noe annet. Men det var jævlig artig å se. Jeg så navnet på postkassen også.
Ja, ja. Det var sikkert humor for Hassi siden jeg ja, ikke setter han fram når drømmen skal inn. Ja, da har man noen turer inn. Ja, turer inn, men ikke helt inn. Ja. Han har slått på under. Og... Har ikke du gått opp sånn skoleomvisning på fengsel eller sånn, kanskje? Nei, jeg, ja, jeg, faktisk lov, jeg får ikke lov inn. Ja, men det ser du, det hadde hjulpet det. Hvis han hadde gått litt også. Ja, ja, det tror jeg. Ja. Han har hatt godt av nå. Ja. Jeg får ikke lov inn. Nei, du får ikke. Men så har dere noe, dere gjennom mye, men det er noe i senere tid. Musikk, det er jo fantastisk mye bra. Ja. Men det er jo to sanger dere på en måte har fått, eller har dere flere? Nei, altså, vi har jo en del sånne... Vi begynte jo sendingen her med sommerfest. Ja, det er jo liksom den... Vi kan ikke kalle det seriøst, men det er jo liksom den sangen med... Ja, den er jo knallbra. Altså, det er jo en låt, sant? Ja, ja. Altså, det er jo en låt, men det er klart vi har jo laget en del andre sånn tøyleskap, sånn de andre låtene som vi lager med karakterene, sant? Som er litt mer sånn... Men ikke på Spotify, da? Nei. Det er bare ja, noen kort låter. Ja. Men vi tenker jo da at vi skal ta det ja, ja. Til Spotify. Ja, ja, dette her må det komme mer, altså. Ja. Jo, da, det kommer jo en... Nå skulle vi jo egentlig... Nå driver jeg jo på i disse dager å lage en for... 2021. Ja. Jeg ble jo ikke helt ferdig med en sample til deg, da, men det kan jeg nå... Det kan vi ta til. Ja, det kan vi ta til. Men det er klart sånn, så sommerfesten har vært jo godt mottaken, sant? Det er jo, ja. Han er jo... Nå er ikke vi i noe stor målstokk her, da, for å si det sånn. Men han er jo spilt av over 100 000 ganger, så... Mm. Ja, men det er jo ikke verst inn i Vik. Nei. Nei. Nei, det er jo ikke da. Det er jo det er gode tall. Ja. Og så... Ja, det gir oss litt motivasjon vi gjør til å lage litt flere sånne ting. Men du hadde jo en, den også har noe, men det er på YouTube, men det var tilbake til 14-15 års alderen, eller? Spotify. Det her er Rånesang som er helt elendig. Ja, ja. Helt jævlig. Så, ja, du var ikke så gammel da? Nei, jeg var ikke gammel. Hva er det nå? Nei. Jeg satt på... Gauterommet. Ronkerommet. Ja. Det er noen som kaller det det. Og spilte inn en låt der. Det er Rånesangen, ja. 2008, tror jeg det. Ja. Og den har nesten, ja, nesten 400 000 avspillinger. Ja. Men det er festlåt. Den går nå, og folk digger nå. Jeg får noe snapp av alt mulig, så folk går liksom, så tenker jeg med meg sånn, fy faen. Ja, men det var rapsang. Ja. Ja, det er sånn, reggaeton. Ja. Hadde du den på telefonen? Eller blir det styret av... Nei, det er han tekniske sjefen vår som styrer, ja, ja. Styrer lyd. Men det er en sånn låt som så jeg ikke bryr meg om lenger. Altså, en, må kjøre ut i beste partiet hvis du er klar. Jeg kan i hvert fall svare dette med... Kjenner du at du blir i flau nå? Ja, det er helt jævlig. For du var i stemmeskift, var ikke du? Ja, du var i stemmeskift, var ikke det? Jeg prater jo så fitt av det. Skål. Skål, skål til han. Ja, skål, skål. Skal vi se. För att han synger på sitt verse. Rolf ligger brett med en Ford Sierra. Försikring i ensinnige eller bara terra. Jarlom har just lika vitt det blir från Sverige. Till varför kommer vi stå upp i svingen och härje. Vi kör golf, Cosworth och BMW. Fjortisarna har så jävla lust att vara med. Det var inte egentligen inte vad du har tänkt. Men en timme senere er jomfru hinna sprengt. Når vi ikke skal drikke eller skal fest. Voldsom vulgær. Ja, men det er nå vel... Ja. Det var noe sånn det var på den tiden. Den hadde ikke det var kanskje du som inspirerte Fiksen da, til å komme i gang. Det var jo ikke... Han har ikke ringt meg igjen da. Har ikke han da? Nei, han bare tok... Han gikk via da. Ja. Ja. Dro på enda litt. Ja. Men du skal ta han neste gang i møte. Eller du kan være med... Hiv dere inn på Melodi Grand Prix. Ja. Ja, det skal ikke se noe. Ja, nei, det kan bli litt jækla. Det har nå vært litt ymse der i siste årene. Det er mye en måned kunne komme seg forbi, tenker jeg. Ja, jeg tror faktisk det. I hvert fall norske talenter kunne vi jo gjort det bra, for der har jo Oddvar Mår med også, så kan det hende med. Ja, ja, ja. Kanskje dere kan gå inn som Oddvar? Her kommer det en splitt av ny Rånesang. Ja. Vi kan lage en ny gang. Ja, ja. Ja, ikke dumt. Nei, men det ja. Skal du nå ha greid å lage en bra låt, he? Det er helt sikkert, det er bare å mate på. Ja, ja. Jeg må jo bare prøve og prøve. Kan dere lage en jæklig tøft rock and rock-sang? Det kan vi også. Ja. Hvis vi klarer å få i gang løpkonkurransen. Ja. Vi skal. Skal.
Vi ska. Då är det hyper techno country version. Yes. Yes. Ja. Ja, det blir mycket god mix. Bra, bra. Shooting. Ja, ja. Oh. Ska vi köra trim trim. Ödla ett gärde. Nu har tittarna ute i hela natten i extrem kulde där. Gärde var ju han samma god kompis men. Ja. Så jag hade. Dock är två goda då. Ja. Ja. Jävla god. Men det fick inte med han så mycket mer. Ja, okej. Okay. Nej, men karva ett gärde. På en fest med var. Gammal råte gärde såg ut så det var det för tajldriten vet du. Och knustet där vet du i löp en kväll då grej. Och så var det fullständigt stöd då på söndagen eller vad det var. Det var dagen efter på i alla fall. Det var nyttårsafton också. Och jag också vaknade och fick meddelning och så fan helvete där. Så då, kom dig ut av huset stod det. Skönte nog fan inte något. Och så ringte de mig. Ja, det är politispärringarna på Öre, sa de. Politispärringar, för fan. Jag kom dig ut av huset, politiet kommer upp till dig nu. Enast jag rakt av att ta med tobaken och gå in på dassen och drita något jävligt. Och så sprang jag ut. Fick med mig en gänsar hos sig. Det var enast det. Sprang jag långt fan upp i skogen. Långt, ett sprang så långt jag kladde. Och där satt jag och frös. Helt på frysa, spint i hel. Och rökte. Ja, och rökte. Och mor mig ringte mig. Eller hon sände meldning. Eller hon ringte mig först, många gånger. Jag tog sin telefon, för jag trodde det var politiet. Full, helt paranoid. Jag fick en meldning av hon. Trym, ta telefon. Jag är rädd för dig. Skrev hon. Då tänkte jag, fan. Skrudde bara av telefonen. Och då satt jag och frös hela dagen. Och jag såg politiet från upp och ner. Stoppa bilar. Dritt och rått. Och... Over ett gärde. Ja. Ja. Ett gammalt råtent gärde. Ja. Lagde länsmanskontoret i veck en fel sak av. Det var politibil. Det gick att och fram där nere. Så alltså, stoppa det... bilar, checka om jag var inne i bilen. Och fel styr. Ja, ja. Alltså om de hade gått och fiska och ja. Slappa av, ja. Drack sig öl, ja. Sova, stått hade... upp igen, gått på jobb dagen efterpå. Ja, men det hade varit mer odds att de fiska och fått upp mig från ja, ja. Sjön än att det är ju inte fara för att du hade mått ja. Kontakta Interpol för att du rämt land sannsynligtvis inte. Det var ett slikt ett felastö. Jag ska inte säga vem som var på politiet den gången. Ja. Men i varje fall, jag satt upp i skogen, följde med på att jag den här. Skulle tro det var masse drap faktiskt. Men det är ju det som är grejt med Vik då. Det är ju i hålet. Så du kan ju sitta, om du sitter på den sidan, så får du med dig. Jag satt upp och sov. Och väl tänkte, fy fan. Och rullar ingen rökte. Ja, ja. Satt och rökte. Och så... och... det fant mig aldrig. Nej. Nej. Aldrig var det kanske ett stort ord, men... nej. Men uansett, det gick nog fint där ja. Också. Men vi fick nog en bo på 9000 kronor, tror jag. På ett gärde så säkert det inte var värt mer än 200 kronor. Ja. Hon har fått upp för. Ja. Så. Ja. Ja, så då var den dagen. Det var den dagen. Det var en av de dagarna. Ja. Ja. Förbikörning... Ja. Är det något som du har varit god? är du snill i förbikörningarna? Följer? Ja, det är ju inte så mycket förbikörningar jag har då. Nej. Egentligen sån sätt. Du är jävla stygg i trafiken. Plöj och... tyskare och allt möjligt upp med fingrarna. Ja, nej. Det är ju inte det. Men det var faktiskt en story där. Vi får till Voss. Och det var ju vinter, det var klinkis och vi körde över Vika fjället och när vi skulle neråt ifrån hållsvängarna så var det väl en bil framför oss. Vi låg väl bak den länge. Det var mig och dig och så Janne i baksätet. Ja, ja. Och
vi låg, han kjørte så trekt. Altså, herregud, han skal jo kjøre etter forholdet. Ja. Men du tenker ikke sånn når du er par og 20 og vi kommer til Voss. Nei. Kjapt. Og låg bak og, nei, ble bare mer og mer utålmodig. Han drev og sa, nå kjører du forbi, så slår jeg. Stopper du bilen. Og, nei, og, nei, og det var ikke sjans å kjøre forbi. Og, men vi låg nå bak dette her lenge da. Og så når vi kom bort på flata, bort på en flata borte der, da var det jo biler som kom imot, den kunne ikke kjøre forbi, og det ble bare mer og mer frustrasjon. Han ble jo møkforbannet og ut med fingeren, og det er fløyting og den biten. Og så, ja, så kommer den jo ned der den har muligheten til å passere, sant? Og da bestemmer jo denne sjåføren som ligger da i 50-80-sonen at ok, greit, nå kommer det en på siden her, da legger vi oss inn på midten av veien. Du kjører forbi. Og så kjører jeg forbi, og så begynner den sjåføren frem og legger seg litt ut. Og da legger jeg meg på fløyta, vet du. Og da drog inn rattet, eller bilen for inn til siden igjen, og vi passerte. Så kjørte vi et stykke, jeg tror vi kjørte en 100 meter. Jeg så i speggen. Jeg så i speggen. Så ser vi bare bilen, og vum! Snøsprutten stod bare. Stod rett nede i kanten. Der er det, kjør. Ja, og den sa det jo til, nei, vi stopper, vi må jo stoppe, vi må jo stoppe om det. Nei, hold kjeften din, sa jeg til han, vet du. Kjør, det har hun bare gått av. Ja, så, vet du, finn folk så faen ikke glad, og... Vi ser nei, så, liksom allerede nå hvem som står og lillebror her. Ja. Ansvar. Ja. Litt mindre ansvar. Ja, men faen. Nei, men det var, den samvittigheten har jo båret med meg videre, for at jeg tenker jo... Gikk det bra stopp, men... dere til slutt? Nei, vi gjorde ikke. Men stakkars er det ned, han søver ikke han nå. Hvis dere som kjørte ut i grøfta, vet dette den dag i dag, så... Ta kontakt med god knall, Simon Vies. Skal vi se om vi klarer å nøste opp. Er det han som er sjåføren? Jeg var ikke med. Nei, påvirket ingenting. Nei, nei. Jeg innhentet vel meg noen som ligger med en alvorlig skade. Hvis det var mye snø, så gikk det til å si. Nei, da gikk bra. Det gikk bra. Vi satset på det. Men det er nå liksom en av de tingene jeg har dårlig samvittighet for i dag. Ja. Men blir du jækla påvirket nå? Ja. Jeg har god samvittighet. Ja, det var ikke du. Hun holdt ikke fartsgrenser, og klarte faen ikke å holde det høyre siden. Ja. Nei. Ja. Det var i ho, altså. Jeg tror det var i ho. Han som satt på og så det. Ja. Med ølbriller på. Ja. Skal vi se? Dette er nesten sånn jeg kvimer litt på, men... Vi skal innom litt alvorlige tema også, for dere har jo en alvorlig last med dere. Jo da. I livet. Vi fant vel ut at vi skulle begynne med moro og slutte med moro. Ja. Det gjør vi jo. Ja. Så da må vi innom... dere mistet jo mor deres, som er en ung dame. Mm. Ja. Hun fikk jo påvist lungekreft. Da var vel på det tidspunktet var vel 44 og det var jo en det var jækla ubehagelig. Jeg bodde på Kyrkjebø på det tidspunktet og snakket liksom daglig med mammaen på telefon, og plutselig en dag så når jeg snakket med henne, så sa hun det at nei, de har funnet et eller annet på lungene mine, og da skjønte jeg umiddelbart hva det var for noe, og trodde liksom overhovedet at det ikke kunne skje oss, for vi var jo liksom ikke i den, vi hadde liksom ikke vært i den posisjonen at vi hadde opplevd dette på nært hold. Men da fikk vi da liksom skikkelig under huden, og det var en tøff prosess å liksom å ja, rett og slett ta inn over seg. Sånn. Det var utrolig tungt, så da var det liksom et nytt syn på livet. Sant? Jeg måtte til å være opptatt av at du hele tiden måtte strekke deg for ja, rett og slett være behjelpelig med ting og tang. Og det var jo ikke det at vi ikke gjorde noe for foreldrene, men det var liksom noe ekstra da, sant? At en følte at det tynger oss. Men hun var jo veldig opptatt av at life go on. Sant? Altså, hun var ikke sånn at vi skulle være bekymret, for dette skulle en jo komme gjennom. Men dette ble jo bare verre og verre, sant? Og vi så ikke dette helt på nært hold. Det var jo pappen da, som kjørte til behandling, og det var jo han, jeg bodde jo på Kyrkjebø, så. Men det tok ikke lange tid før jeg skjønte at jeg måtte da reise hjem til Vik, eller flytte hjem til Vik. Så jeg flyttet jo hjem og ja, var liksom litt mer engasjert i det
den tiden hun var dårlig, kan du si. Så, nei, det var en tøff periode, altså. Så det er ubeskrivet. Ja, som jeg jobbet der jeg jobbet. Og hun var jo administrerende direktør der. Og jeg fikk jo jobb i den jobben. Og hun var jo bra når jeg begynte der. Og så var det liksom da hun ble syk. Og den sykdomsperioden, da var... Hun var mye sykemeldt når jeg begynte på jobb da. Og så var hun mye hjemme. Og... ja. Men det preger jo, det preger oss på den måten at det var nesten sånn at hun lata som at det var frisk. Altså hun prøvde å få oss til å tro at dette er noe, dette går bra, og, men innerst inne så så vi jo egentlig hvor jævlig hun hadde det, og det er klart det er, hun var jo ikke gamle dame heller, sant? Så du har liksom, du har jo krefter, sant? Altså du er jo på en måte sterk i tro i, og at du kommer deg gjennom dette, og du har din nærmeste rundt deg, og da, det spiller jo et puss i forhold til det positive i livet, og at en ser positivt på at en behandling kan gjøre henne frisk. Men dessverre så spredde jo dette seg som ild i tørt gress, som han kaller det. Og det er klart, da merket vi også at hun ble bare dårligere og dårligere. Og det, men hun hadde ups and downs, kan du si. Noen ganger var hun bra, og noen dager var hun skikkelig dårlig, helt, altså sengeliggende. Og hun var jo stort sett hjemme og var på behandling, men, ja. Men det var klart at det var ikke noe, det var ikke noe det var, godt. Det var jævla tungt for pappen også, for han måtte jo passe på hele tiden. Ja, så. Hun sa en gang pappen skulle nett ned på jobb. Han var vekk en halvtime. Og da var hun ganske syk, og hun var hjemme alene. Pappen ville jo egentlig ikke gå ifra henne, for hun var såpass syk at... Og da hadde hun kollapset i stovet og slegge hovedet inn i ovnen, hos jeg. Og da lå hun bevisstløs når far min kom opp. At. Han skulle bare være vekk i en halvtime, bare fort nett ned på... Skal bare nett. Og, ja. Og det er jo da det skjer, sant? Ja, det er typisk. Mm. Så... Nei, det var... Nei, så det var jo på en måte helt på slutten også, sant, så skjønte vi jo etter hvert at dette var liksom, vi måtte bare forberede oss på det verste. Mm. Og, men du er aldri forberedt på at det skjer, men du er forberedt på at det, ja, det ser ikke ut som at du blir frisk av dette, men du har alltid et håp uansett. Men da gikk dessverre ikke, så en morgen da var de på Haukeland. Ja, vi reiste på Haukeland på tirsdagen. Ja. Og fikk beskjed om at det ikke var... Hun var ikke det håp lenger. Nei. Og det første jeg tenkte, det var jo egentlig veltesøsteren vår. Hun var jo ikke mer enn 13 år. Så hun skjønte det vel egentlig ikke så mye. Men det var egentlig der tankene gikk. Ja. Jeg tenkte egentlig ikke over oss selv, men jeg tenkte på hun som er så ung, og hun hadde en så god tilknytning til mora. Ja. Nei, og det var jo den tøffeste tingen for far vår også, at han liksom, han, når hun døde, og sant, så var jo han veldig preget, sant, i sorg, og hadde liksom alltid hatt et håp om at dette skulle gå bra, og den biten der. Men i utgangspunktet så hadde jo han da 4 unger som han måtte passe på. Han ble alene med dem, og måtte også i tillegg sitte for at de hadde det godt. Og den støtta vi hadde i fatteren etter hun døde, den da var liksom... Det er bare å ta av seg hatten før, for det er... Og så litt med tanke på at vi var jo, ja, utenom å frie det, så var vi jo 3 rebeller. Ja. Så tenkte han kanskje sitt at, å fy faen, skal jeg ta ansvar for seg? Ja, men det var jo, men det var liksom, det var greit, vi var sammensveisa. Familien ble liksom,
vi äldste bror vår, han bodde jo vekke, sant? Men vi vart liksom så sammensveisa gjeng, og vi holdt det gående og være positive. Det vart en ny hverdag uten mamsen, og jeg måtte liksom bare bygge dette her på nytt og finne glede i ting og sånt. Men det er ikke så enkelt når du mister det beste i livet ditt, sant? Og det er jo mammaen, sant? Det er jo det viktigste en har, og det er klart vi har jo sett i ettertid også at vi føler veldig med de som mister nære folk, og det går kaldt ned ved ryggen min når jeg snakker om det for seg, for det er en denne kreften, og dette er en hersens sykdom, altså. Det er ekkelt, for å si det sånn. Vi kjenner jo folk også som er faktisk oppe i det nå, og det er jo så trist og sørgelig at det skal være sånn, at det skal skje gode folk, og så det er jo, ja, dette har jo måttet prege oss veldig, veldig lenge da. Ja. Nei, det er jo vanskelig å si hva han skal snakke videre. Altså, det er så tungt. Ord blir jo litt fattige, kan man si, når det går så djupt i sånne ting. Ja, ikke nok med det, men dere har jo fått mer også. Ja, vi hadde jo noen år da, liksom fra 2004 til 2008, der vi miste liksom både mormor og morfar og farmor og farfar og onkel, faktisk. Men i 2014 var det vel. Det var jo en brå dag for oss, for å si det sånn. En brå helg. Ja, det ble en, og det kan jo faktisk du ta igjennom, for det er jo et helt løp på akkurat den historien der. Ja, det var noe. Far min, han spilte jo i band, så han spilte på Bringebærfestivalen den helge, også 19. august, tror jeg da, 2014. Det kan stemme. Og da var en helg med mye moro, og så det var kjempemoro, de spilte og hele pakken, og så var jeg ute, og jeg var ute og var på fest, og møtte noen folk der som jeg kjente og alt mulig sånt, og jeg bodde jo på en annen plass enn der jeg gjør det nå i dag. Det var jo der jeg kom. Og så var det et eller annet som skjedde om natt i der. Da var jeg hadde sagt et skjevt ord til noen. Og ja, kort fortalt da, så var det liksom sånn at kan vi klippe det? Nei, det var opp. Det var egentlig opp. Ja, altså, det prøver oss å forklare litt sånn. Jeg kjenner jo til at det er godt da, men ja, du kjenner det. Det er verre å snakke om. Det er jo liksom, kleint, ja, men det er i forhold til at når du var der, sant, så hadde du utvekslet noen år, og så hadde dette kommet litt sånn skjevt ut i forhold til at det var en drapstrussel inne i bildet, som åpenbart ikke var en drapstrussel. Og da hadde jo dette nådd politiet sine. Jeg skal rette seg. Og hun var jo naboen min der jeg bodde før, på Vangsensvegen ned på der. Og jeg våkna i sengen min, og politiet stod over meg. Og det stod han med maskingevær og hjelm. Kom meg opp. Ja vel. Da måtte jeg opp, og da var jeg jo helt borte vekk. Og samboeren min sa da at han har ikke gjort noe galt, liksom. Nei, det hadde fått en melding om at jeg hadde trua noen på livet. Og da hadde de stoppet bilene i sentrum og på riksvegen og alt mulig, og lett etter meg inn i alle disse bilene som kom forbi. Så roet det seg til slutt, og jeg sa nå at det hadde jo ikke gjort noe galt. Og politiet, ja, det hadde ikke noe bevis på det heller. Så det ble noe egentlig. Men du ble kallet inn til avhør, du, på tirsdagen. Ja, og det var der søndagen
far min, han kom inn I bildet, og han fikk jo, ja, han... Han ringte til politiet, ja, til lensmannen, ja. Og sa at dette var uakseptabelt. Ja, ja, dette var uakseptabelt. Altså at en person har kommet med noen drapstrusler, og at det kommer fire uniformerte, eller jeg vet ikke hvor mange det var noe, men... At det kom så skarp skydd, og, som det gjorde. Det kom jo med fullt utstyr, og det så ut som jeg hadde gjort noe mer alvorlig. Og da sa han, lensmannen, da, at jeg måtte bare beklage, for det var noen sånne ungdyplinger som hadde vakt akkurat den kvelden. Og da var det noe greit. Søndagen gikk, og satt nå hjemme og beit negle. Og mandagen kom, så ringte far min til lensmannen, og sa det der, og fortalte at han tror vi jo ikke en sånn person som er ute til sånne ting og alt det. Alle kjenner jo meg, og alle kjenner jo oss, og så sånn. Og nei, men jeg måtte bare komme I et avhør på tirsdag. Det gikk helt fint, og han roet jo helt ned. Og var da jeg fikk på tirsdagen, så reiste jeg til I avhør, og var I avhør. Og etterpå avhøret, så tenkte jeg skulle reise opp til far min. Liten tur. Og da reiste jeg opp til far min, og jeg merket det var så jævla stilt I huset. Og gikk opp troppi og alt mulig, og ringte noe på, og hadde noen prøvd å ringte han på telefonen flere ganger, og det var ikke noen lyd å få. Og da gikk jeg opp troppi, så så jeg det var jo noen som lå midt I stovet da. Jeg tenkte, hva faen? Og så gikk jeg lenger opp og så jeg at det var far min som lå der. Og så tenkte jeg, faen, ligger han og søver midt på gulvet, tenkte jeg. Litt sånn ironisk. Faen. Sprang jeg opp og da så jeg det på ansiktet at han lå ikke og sov. Sånn. Han så jo at han var død. Han var jo lilla I ansiktet og sånt, så, og da fikk jeg jo helt panikk, vet du. Men jeg hadde nummeret til han lensmannen I vek da, på øverste, på telefonen da. Og klarte nå å ringe han da, og så sier jeg, hallo, han nettopp var avdikket. Nei, sånn. Pappen ligger død I stovet. Og da var det, vi kommer opp med en jævla gang. Sånn. Da kom jo de. Og da satte jeg meg I garasjen og bare ventet. Politiet sprang opp, prøvde å gjøre det de kunne. Og jeg satt I garasjen med to politifolk. Ironisk nok. og da kom lege og greie. Satt her en time, tror jeg. Og da ringte jeg vel til søskene mine og sa hva som foregikk, eller hva jeg så. Men det som så sjukt, det at det så ironisk oppi alt dette her. Rett etter jeg var teken med alt dette der greiene der, eller teken, jeg var jo ikke teken med noe, men den helgen liksom, at de kom til meg, og med maskin I været, og liksom, og så kom jeg hjemme til en død far. Den overgangen, den var... Surrealistisk. Ja, det jo nesten sånn at en har det utrolig kjekt, altså en der at en har det utrolig moro, og så raser hele verden I hovedet på deg, bare noen dager etterpå, sant? Det jo det som liksom surrealistisk med hele greien, at du kan ha det så kjekt som du bare vil, og bare neste sekund så bang,
så er alt over liksom. Det er jo bare helt ubeskrivelig. Altså, du mister mor, fire beste foreldre og far til 10 år. Mm. Som ungdommer. Mm. Ja, det har jo vært nok. Og så har det jo vært en del andre slekter også som har fått i samme tidsløp her. Så vi har jo gjort annet enn vi gikk vel ikke noe annet enn begravelse på. Nei, det var liksom sånn, hallo, ja. Ja, hallo, ja. Det var liksom ikke å vi skulle ikke treffes på slektstreff eller bursdag, der vi snakkes i neste begravelse. Altså det er nesten sånn det har vært med oss. Yeah. Og det har jo, det er ikke sånn at det er noe ulikt, det er sikkert flere som har vært i denne situasjonen og den biten, men det har liksom vært tøffe tak, og vi måtte jo på en måte finne en del ting som gjorde det levelig for oss, og har det moro på igjen, sant? Og musikken er jo en del av gen, altså både, for hele slekta. Hele slekta er jo musikalsk, ja. Sant? Så vi har jo vi har gode gener, og det har vi jo spilt litt på nå i senere tid, og spesielt med både visjon til hjulpet, men også at jeg spiller litt selv. Har jo spilt litt med Seteli nå. Ja. Arve Seteli, og da har jo vært liksom en litt sånn krydder i, ja, rett og slett dra musikken litt videre. Og det er bare en person jeg takker da for. Det er min far. Og det er liksom, det er så moro å sitte og spille, og du, tankene bare kommer, sant? Hvor er du henne? Sant? Altså, jeg har lyst til at du skal høre dette. Sant? Ja. Han har kanskje vært litt stolt. Og, ja. Og jeg takker min mor for skuespiller greiene. Ja. For det, hun brant jo, både hun og mormor min brant jo for skuespiller, sant? På Kirkebø og Høyanger og i Vik. Så det er nok der jeg har det fra. Ja. Ja, for du er rimelig god på etterligning. Jeg har satt og sittet på et par av disse videoene og Torsheimen, så jeg kjenner jo best til av det du parodierer. Det er jo helt, ja. Jeg visste jo til Torsheimen, jeg treffet meg på butikken. Ja. Men så er det noe der. Og han sa, ja, det er det. Ja, det er det. Kort og konsist. Sånn. Ja, da. Ja. Men som vi har det i hvert fall fra hver sin gen. Ja, vi har det i blodet, på å si sånn. Og det, vi bygger jo videre på dette her, og det er jo det som er kjekt. Vi dreier. Ja, men det synes jeg dere skal gjøre, for det er, dette må dere fortsette med. Ja, dere har det talentet dere har. Ja, da. Vi kan bidra med, hvis vi får til livesending på Sundfjord Hotel, på Laris, så kan vi gjerne bidra med å invitere dere der. Det skal vi da. På både til musikk og parodiering. Det var helt utrolig flott, vet du. Ja, det var veldig, veldig kjekt. Ja. Og kanskje en tur på Truck & Truck også. Det er vi med på. Det får vi håpe. Ja, det hadde jo vært steinartig. Ja. Det er jo, jeg har jo stått på litt scene der selv, så jeg vet hva tre må rom. Ja, det skal ikke bli noe mindre. Nei da, nei, du må alltid tenke større, større. Ja. Det er mye større. Ja, nei, det er helt ord blir fattige. Men ja, sånn det virker som dere humor og musikk, er det på en måte det dere bruker for å... Livet må gå videre. Ja, livet er kjørt, men vi har det moro så lenge en lever. Ja, det er det jeg tenker. Det er vel litt nye. Det er på en måte, når dere har vært igjennom dere har gjort, så kan dere jo på en måte gi råd til andre som kanskje er i en veldig, veldig vanskelig situasjon, og der livet er tungt. Ja. Men det er ikke noe du får gjort noe med. Nei. På å si det sånn. Nei. Du må leve livet og finne deg gleden du kan. Ja. Egentlig i livet. Ja. Når det står på. På å si det sånn. Ja. Det er viktig. Der er dere jævla flinke. Ja, vi prøver. Ja, prøver å leve. Og spre gleden. Ja, vi prøver å leve. Vi må jo... Ja, dere har noe... Når vi er inne på... Når vi lettner litt på trykket her. dere har jo kranglet litt. Brødre krangling, som alle andre kanskje. Å, herlighet. dere bytter ut stovebordet litt. Ja, altså, foreldre våre var jo veldig glad i glass. Det var jo den på den tiden der det var mye glass. Altså, lampene var, der som hang i stovet var jo glass, og bord var glass, og vasa, og alt mulig mellom himmel og alt som kunne knuses, det skulle en ha i disse husene. Ja. Og vi kranglet altså
hver dag. Vi var tre brødre. Så jævlig. Og det var ettertrykkelig bra temperatur hele tiden. Og det var liksom, når en ikke kunne slå et sparket, så var det gjenstander. Ja. Og kasting. Kasting av gjenstander. Da var det vel en gang så får denne glasslampa som jeg hadde, den knuste jo, den heivet en sko etter meg, bomma. Så var det et glassbord som for, av den dyre sorten, sånn, sånn tjukke glassplate. Sant? Og det siste, da, da var det en... Da var det også et litt sånn større glassbord, da også fort i helsike. Og da var vel enden på vis at jeg måtte bare ta, kutte ut glass. Altså jeg måtte inn med tre. Så altså alt ble jo byttet til... til pallebord. Ja, ja, så, ja, så det var rett og slett... Men krangling, det hører jo med i... Jeg har jo to stykker som er veldig... Jeg har to snille unger, små. Ja. Men de er jo også... De kan det er ikke alltid enig. Nei. Nei, det er, jeg har to gutter. Det, ja, er, så det, det er ikke bare frøyd og gammel ja. med søsken. Men det er klart, det, det er jo krangling hører med, men det, det, er, det er godt å se når, når du ser at ungene har en god... Vi hadde jo en god kjemi, ja. Vi søsken. Vi, altså, det var jo det at vi var sammensveisa, og vi, det er jo ikke så mange år mellom oss. Det er to år mellom oss brødre nå. Så vi fant jo på ting i land, men stort sett så var det krangling, egling, skikkelig mobbing, rett og slett. Det var, rett og slett, de var av og til kjeblige mot meg, altså. Det, og det, du var i midten, så du fikk det for begge rett. Ja, jeg gjorde jo egentlig det, så jeg var liksom ikke god nok for noen. Så, men det var, ja, det var en herlighet, det var tider, men... Ja, og det, litt av dette her har han jo i dag også. Det er sånn småegling på, ja, ja. Det er sånn mobbing. Så, han eldste også, som er nærmest 40, han er egentlig ikke ferdig. Han legger, det, han legger ikke det vekk, rett og slett. Så det, da han sa for 20 år siden, det driver han på seg i dag. Så jeg tenker sånn, ja, det preller av nå. Jeg holdt på å grine før når jeg var ung, men nå er det liksom, herregud, er ikke du ferdig med det? Han, nei da, skal jeg ikke. Så det er jo litt kjekt. Så. Ja. Vi får ikke mer moro enn vi lager selv. Niks. Ja, det er sant. Det er sant. Så. Det er jo da. Jeg vet ikke om vi skal få litt besøk av flere vi ikke vet om her, kanskje. Ja, han kommer vel... Eller, han gikk i hvert fall. Ja. Skulle vi ha Anne Aril? Må ikke vi glemme. Ja. Skal vi ta litt til? Eller skal vi ikke vi da? Eller skal vi... Åja, mer av den? Ja, ja. Ble ikke vi ferdig? Nei, vi ble ikke, for vi snakket jo om at vi skulle ta det frem, at han er jo en kjekke kar. Ja, for faen. Skal vi se. Du, men da har du kontroll på hva du mangler for meg. Skryt litt til. Ja. Ja. Altså, kanskje, kan jo skrute litt av han Aril også. Han er jo en kjekk fyr å stille opp. Og rett og slett det. Ja, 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 rett og slett. Ja. Han er jo en forretningsmann av rang. I tidningen hele tiden. Ja, han er i media stort sett hele tiden. Ja. Så en kjekk mann, kan han vel si. Jeg har faktisk noe videre med byside før, så fikk jeg bilder av han tilsendt når han var i Sydpolen. Med smoking og pingviner. Ja, jeg tviler ikke. Ja, nei, det var et jækla bra bilde. Ja. Da tror jeg kanskje vi får inn en som kommer smygende. Men ja, han er opptatt, så vi får egentlig bare... Ja, du kan jo ta den. Ja. Du, god dag, Oddvar. Du får sette deg ned, eller så... Nei, du må bort på den stolen, eller så hører ikke vi deg. Mikrofoner vi bruker nå til dags. Ja. God dag, Oddvar. Utrolig, vet du. Ja. Det er helt utrolig, vet du. Ja. Hallo, der. Hallo. God dag, Oddvar. Hallo, ja. Hallo. Er det her jeg skal snakke? Ja, nei, kjør her du, kjør her. Hæ? Ja, kjør her. Ja. Ja. Hallo, ja. Og hvis du så kan du helse på folket, hvis du vil. Ja. Hallo, ja. Det er meg, ja. Ja. Det er to sammen, vet du. Ja. Hva er det her på? Ja, nei, vi prater litt. Jeg prater litt. Masse flotte huer her, vet du. Ja. Det kan jeg prøve? Ja, det må jeg prøve. Det er skikkelig gode, vet du. Hva kan du få deg ned? Pang, pang, vet du. Ja. Det er utrolig, vet du. Ja.
Men vi har sånn kamera her, så du får se, inn til disse der, hvis du... Har du meg, du? Ja, ja. Det ferdig lys, vet du. Det ser ut som sånn... Altså, du ser ut som du står på en fotograf, vet du. Det ferdig lys, vet du, får du vekk. Ja. Ja, hva det gjør på? Det är bara tull, det är du. Ja, ja, ja. Ifra A till A. A till A, ja. Bara tullprat. Ja, kan du alfabetet, vet du. Ja. Ja, har du tegnet noen nakne damer i dag? Massa, vet du. Lang penis på 21 centimeter, vet du. Jeg fant ikke han ut. Han var så lang at jeg ikke fikk plass til han på av hele arket, vet du. Jeg ser det mest damer da går det da. Ja, det masse damer, vet du. Men du må tenke på at det masse mannfolk rundt om, vet du. Ja. Ja. Det sånn man ikke bare tar inn for, vet du. Ja. Hva for jeg? Ja. Ja. Nei, men det trivelig. Det kjekt at du lager så mye fin kunst og kan henge rundt på sykehuset her og offentlig bygg, hotellet. Ja, vet du. Ja. Ja. Å, faen. Det var meg i kjeft nå, vet du. Den er stor. Ja. Mikrofonen, vet du, er jo større. Ja. John Holm sin. Det er helt utrolig, vet du. Det var mye kukprat i dag. Det var jo det. Men det var du som dreier deg frem. Ja, ja, ja. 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 Ja, ikke mer da. Bare se ham, vet du. Det ja. Ja. Ja, det bra, det bra. Ja. Det og bada naken er du på... Ja, det er det, vet du. Ja, julekalender eller ja, påskenøtte eller... Ja, nøttene må vise oss frem, vet du. Ja, ja. Ja. ja, jævlig bra. Hvor vi var? Nei, vi var du skulle skryte av Arellen igjen. Du. Ja, det var jo... Jeg må bare reise en tur, jeg. Ja. Bare snakk, du. Ja, ja, takk, takk. Ja, takk skal du ha, Olmar. Takk, takk. Det var veldig kjekt, Olmar. Veldig kjekt. Må ta deg helt sett det. Ja, ja. Ja. Ja, har du noe mer på hjertet? Ja. Det er din sambygning? Ja, ja, ja. Ja, ja. Ja, ja. Han Aril, og de er jo nå nede på Øyrene, ja. Sant, som vi kjenner til. Nå har de bygd, nå driver de å bygge oppe på Bruland, ja. Og der skal de flytte til Tika Næringspark. Tika Næringspark. Tika Næringspark. Og avdelingen i Vik, de har jo en avdeling i Vik, Vikesogn. Kjenner dessverre veldig godt her. Dessverre. Ja, det henter meg her. Ja, ja, det er jo. Ja. De har jo avdelingen Vik, ja. Komplett anlegg for bil. Carfix, Bestvik, Sogn, olje og bilberging. De tilbyr bilberging, tungberging, luftputeberging, bufferbil og båtberging. I tillegg så har de kranbil med god kapasitet, som går hovedsakelig for oppsbygg i tillegg tek med på oss oppdrag for alle. Ja. Var ikke det greit? Og med de ord så har i hvert fall han fått nok i dag. Ja. Takk skulle du ha sagt dette her på AI. Ja, nei, det har du ikke gått. Dette her må jo komme ut i bokform. Ja. Nei, men det er greit. Den skal skrytte litt av... Ja, det er sant, det er sant. Men nå ser det ut så at vi... Ja, vi får mer besøk. Hvem er vi på besøk av her? Nei, dette er vel han... Rambo, Tore Haugen. Du må faen ikke gøre det med meg, Simon. Nei, den her tenker jeg frem når jeg føler at rådyret drepes. Ja. Da kommer jeg med han, ja. Åh, satan, røyver i taska, altså. Ja, for det var jo i sangen, så er det Rambokniva og nakne dame. Ja, det er det, faktisk. Jeg har et forhold til Rambokniva. Ja, Rambokniven, dette her er jo den første blod, vet du. Det er helt rått, ja. Ja, jeg må snakke i mikrofonen også, kanskje. Sånn at jeg får med seg, ja. Ja.
Men det tar jo en bøgdagen. Det er en spesial Rambo-kniv som jeg fikk smidd av han John Rambo i... ja, det var 80, tror jeg. Ja. Er det med kompass og... ja, det er det, vet du. Det er det, ja. Ja, det er det med tennstikk og fiskekrok og... Ja. Det er ikke noe problem for meg å overleve i naturen hvis det blir kaldt. Nei, ikke der, ja. Så her. Fine regel. Suicide Blade. Ja. Nei, det er det i hvert fall. Suicide Blade. Selvmordsblad. nei, det må faen... Jeg klarer ikke å lese, klarer du? Ja. Vi får prøve. Skal vi kjøre her? Men dette er jo en sånn spesiell kniv. Er det Rambo-kniv? Ja, men det er noe en sånn special edition, tror jeg. Ja, ja. Ja, faen er større enn en vanlig Rambo-kniv. Ja, den er helt rå. Du må være forsiktig så ikke du dreper deg. Jeg hadde Rambo-kniven selv, faktisk. Ja, du kan skryte, du, men du har ikke den Rambo-kniven som jeg kan. Nei. Men du er fra Vik, du, altså. Nei, ja, jeg er fra Vangsnes. Fra Vangsnes, ja. Ja, det er der jeg er fra. Ja. Vi kjører, her er altså fyrstikke med tenngreier. Skal vi kjøre her? Det lager... Ja. Surgical Blade. Surgical. Altså, kan, det, ja, det er vel en bladtype. Sy, det er operasjons... Ja, det er sånn du, ja, det er sånn... Ja, hvis du skal operere... Ja, hvis du blir skåten, kanskje. Ja, men hvis du skal ha hjerteimplantasjon, så kan du bare bruke den der, ja. Ja, ja. Og her er sikkerhetsnål og fiskekrok og gøtt. Og blod, bly, faktisk. Ja, det er ikke noe drit, så nei. John Rambo. John Rambo. Lager 10.000 av den her kniven der. Ja. Og han, du har vel versjon 1874. Ja, jeg har det, vet du. Inn på Vangsnes. Jeg er noe en av deg. Ja, inn på Vangsnes. Det er fantastisk. Helt fantastisk. Har du vært i militær også, eller? Ja, mange ganger, men jeg har vært kastet ut. Ja. Ja. Jeg prater ikke mye om noe. Nei. Ja, nei, yes. Gutter. Det er bra. Bro. Vi har nå vært igjennom... Åh, satan! Tungt. Tungt og lett. Og, jeg vet ikke om Red Bullen begynner å gå ut nå, eller... Skal vi si oss fornøyd? Er det noe mer dere føler dere har lyst til å ha fram? Nei. Synes vi har vært igjennom... De kan besøke ja. Visjon Tullepra på Facebook nå. Vi har jo lagt ut masse videoer. Der kan jeg anbefale... Der er det jo litt av kart. Ja, det er det. Litt av kort, ja, kort så de sier. Ja. Ja, besøk oss på Visjon Tullprat. Ja. Da kommer masse... Så gleder jeg meg til Sommersang 2021. Ja. Ja, det blir bare en av tingene. Vi har jo tenkt på livesending også. Vi skal jo ha livesending, og så driver vi og lager til litt sånn... Vi har litt revyplaner. Ja. Og det blir jo litt... Det kan bli veldig, veldig, veldig bra. Ja. Veldig, veldig bra. Nei, men... Vi må få høre ferdig sangen også. Ja. Skal vi avslutte med den? Det ser ut som vi får mer besøkere, enten vi vet eller ikke. Ja, det får være uncut. Skal vi... Skal vi bare spille den av igjen da? Ja, men det kan vi gjøre. Det kan jo hende at han kommer og synger med selv. Men, ja. Det blir en slags sånn playback-sang. Ja, det blir sånn playback, ja. Ja, dette kan bli playback. Ja. Det, skal vi ta hele sangen i sin helhet, eller begynner vi der vi slapp i sted, kanskje? Nei, jeg vet ikke noe. Bare starte den, tror jeg. Men med det så ønsker vi, tusen takk for at dere ville komme her i dag. Og det var veldig kjekt. Ja. Og med det, god dag, Orvar. Og, ja, nå er vi ferdige. Ja, ja. Ja, du må heimatte. Ja. Hallo? Skal du gå heimatte i dag, da? Ja, jeg skal gå heimatte. Jeg går nå vel hele tiden. Ja, ja. Faen, jeg kjører nå ikke. Det ser jeg når du går. Ja, ja. Jeg ser deg jo hver dag. Hver dag. Ja. Ja. Ja, det er jo sånn det. Ja. Men med deg ord så sier vi takk til Visjon Tullprat og til René og Trym og Oddvar og han hin med Rambo-kniven. Da ønsker vi dere en riktig god tur hjemme, og så sier vi en skikkelig god helg til folkens der ute. Det er viktig å ha det gøy, ha det moro, kose seg, og god helg, vet du. Ja. Når vi skal smake på verdens beste vin.
vägen dit i år reisat på stråndig. Da är fest bort i gata och vår. Och nu är alla damerna samlade. Vi är en härlig fylld kväll. Och det är man som är med och med. Som har sol och himmel och fred. Och det är gott att du hällde sig i kyrken och med hem. Det är varmt och vi är klar för att lägga på lite pulsen. Och Torsen, lägg på pulsen. Ja, så jag känner så grillpulsen har varit med tisdag och kyl i öra. Men jag får känna helt och stäcka helt gör nu alltså. Gör det inte. Rambo knivar på nakne damen. Ja, detta är ju något med absolut Mohammed. Bassäng, party och all inclusive. Detta är inte festen för dig så har hit. Vi skulle ha haft ett kvinnfolk från Jamaica. På kanten av bassängen kunde mer sånt och lighta. Det är väl bättre bäst och gissa ej nu. För det blir massor slåsting och massor visa blod. Jag har inte tre till år rejsa på stranden. Jag är fest bort i gata och var. Och nu är alla damerna samlat. Vi är ett härligt fyllig kväll. Och det är många som vill vara med. Som har sol och himmel fred. Och det är gott att öl i hällde sig i kyrken och den sken. Det är högt inför fest och sol. Men mer hektiskt på vid glänsmanskontor. Mycket bråk och anmälte saker. Vi har inte tid att sitta inne och äta kake. Med egen karten är med en flott BMW. Visst inte du är snitt moment och ta den med. Vi målerar dig alla paragrafer. Eller så är du nöttig och blir straffad. Jag har inte tid till att rejsa på stråndig. Det är fest bort i gata vår. Och nu är alla damerna samlat. Vi är härlig fyllig kväll. Ja. Och det är han som vill vara med. Som har sol och himmel fred. Och det är gott att öling hällde sig i kyrken av en trä. Jag har inte tid till att rejsa på stråndig. Det är fest bort i gata vår. Vår. Och nu är alla damerna samlat. Fyllig kväll. Ah, nydelig. Autotune var ju utkomna. Sicko, bara beklaga.